Ja, hei, jeg heter Jarle Gerken. Jeg jobber i IEM som prosjektsjef. Begynte i IEM for 1,5 år siden. Valgte IEM veldig mye på grunn av verdigrunnlaget det står for. Oppfatter IEM som en meget troverdig aktør i markedet. Det var det også jeg fikk tips om når jeg skulle velge ny arbeidsgiver. Fokus på å kunne være aktiv både på jobb og på fritid, så det passer jo veldig bra for min del. Og veldig mye hyggelig kollega. Det er det. Man kan styre sin egen hverdag da. Når man vet at man har planlagt fram til at i horisonten der så er det en viktig milepæl som kommer, og da legger man opp arbeidshverdagen ut fra det.